Andalai Spendringen. Dette her er da jeg skal synge. Og da skal jeg synge First Day of My av Melanie C. Og bare takk. So I found a reason to stay alive. Try a little harder, see the other side. Talking to myself, too many sleepless nights. Trying to find a meaning to this stupid life. I don't want your sympathy. Sometimes I don't know who to be. Hey, what you looking for? No one has the answer. They just want more. Hey, who's gonna make it right? The first day of my life. So I found a reason to let it go. Tell you that I'm smiling, but I still need to grow. Will I find salvation in the arms of love? Will it stop me searching? Will it be enough? I don't want your sympathy. Sometimes I don't know who to be. Hey, what you looking for? No one has the answer. You just want more. Day of my life. The first time to really feel alive. The first time to break the chain. The first time to walk away from pain. This could be the first day of your life. Hey, what you looking for? No one has the answer. They just want more. Oh yeah. Hey, who's gonna shine a light? This could be ja, det var det altså første hjemme der, av navnet sier. Jeg vet at jeg tok litt ut av takten og tok meg, bare litt av den. Men det får så være. Dette er jo bare en mål i det. Greit. Jeg er til butikken og skal ta alt så lettere. Kjøpt en hunger til hun der. Til mensen. Nei, greit, ja. Ok, dette her er da altså litt av utfordringene. Jeg husker ikke hvem som kom med den, jeg aner ikke. Men, nå skal vi altså gå i en butikk hvor ingen kjenner meg. Alt et pluss. Men jeg skal gjøre, ja,
Den ble fem. Herregud. Ja, dette er altså Andrea. Hun skal være den heldige som får være med og filme dette her. Så, herlig. Så, da bare stikker vi til butikken, og så filmer vi derfra. Det blir fint. Ha det. Da skal jeg altså drikke noe med en tampong i munnen. Her er tampongen. Her er vannet jeg skal drikke. Jeg gruer meg. Har vi distrød det før. Smaker dritt. Men, kjører jeg ut. Dette føler jeg at det er veldig feil ut også, forresten. Det er sånn at alle vet det. Ok. Jeg klarer ikke å følge. Ok. Greit. Se hva det er. Ja, så det er veldig bra. Hva skal man? Ja. Nå er det også der. Da skal jeg ta oss snurre rundt og rundt, og så hoppe over nå, og da skal jeg hoppe over sekken min, som er greit. Så da setter jeg den her, og så snurrer jeg. Dette var da utfordringene. Beklager at det tok utrolig lang tid. Jeg har bare vært veldig, veldig travel. Og så har jeg drevet å gudde meg. Så, jeg fikk dessverre ikke sånn dag, fordi jeg tør ikke hjemme. Fordi jeg har veldig... navnet min ser veldig godt hva jeg gjør i helgen vår. Og i tillegg så... jeg fikk ikke bruket... noe som har gått ut på dato og sånt nå, fordi vi har aldri det i huset. Moren min hatt det, jeg hatt det, faren min hatt det, søsteren min hatt det, da blir det ikke noe det. Og jeg fikk ikke gått med sokker på hendene heller, fordi jeg til slutt ikke har giddet, og så har jeg helt glemt mort hele tiden. Så det var i hvert fall de utfordringene jeg har gjort denne gangen. Neste gang så må folk bare mase på meg med, for jeg er så dårlig på å huske sånne ting, så jeg håper den. Jeg har til givet for å ha sett meg synge, drikke noe med tampong i munnen,
og snører rundt og rundt og hopper over nå, og har gått til butikken og ropt at de har funnet ham også.